ute og blinker det, så da er vi i gang. Da bare husker dere å legge den lappen frem til meg før vi går. Ja, det må sikkert være mulig. Ja, hvis du, når du holder på, kan du programmere du? Hvis du har to muligheter, du skal regne ut en pris, en får rabatt hvis prisen er høyere enn 100 kroner. Hvis den er under 100 kroner får du ikke rabatt. Hva slags programstruktur vil du bruke hvis du skal gjøre den der utregningen, altså lage et program som gjør den utregningen? Da skal vi kikke litt på hva som kan ligge i å vaske og drive med sånn vasking av data. Og så skal vi nå etter hvert gå over til å se på et eksempel der vi prøver å lage noen små sånne her makroer i Excel for å, som gjør denne vaskejobben for oss, så vi slipper å gjøre alt manuelt. Det kan bety... Det er i hvert fall tre ting her som jeg har satt opp som kan ligge i det med å vaske data, men det kan sikkert være andre ting også, da, men i alle fall dette. Det kan være at du har fått inn data her som enten forstyrrer utregningene dine, eller som åpenbart er feil, eller som er så langt utenfor normalen at du tenker at disse vil jeg ikke ha med. For eksempel at du driver og skal regne ut gjennomsnittsverdien i et datamateriale, og så har du ett tall som er mye, mye høyere enn de andre, og som er en kaller det for en sånn outsider, og da kan det hende at du vil ta vekk sånne. Så det betyr at du fjerner rader der du har verdier over eller under en terskel, eller tomme felt, eller ting som du kan lage en regel hvor du ser at dette er åpenbart feil. Luk ut sånt. En måte å fjerne feil på, det er å sjekke dine data opp mot andre register, gjerne databaser. Det skal ikke vi gjøre, men et eksempel på det er når en samler inn data som inneholder for eksempel navn på personer. Og da kan en sjekke dette mot folkeregisteret om det er ordentlige personer. Sant? Det er alltid noen som skriver Donald Duck og sånne ting når de skal fylle ut navnet sitt. Og det er klart at de som da kaller seg for Donald Duck, da er det stor sannsynlighet for at dataen de har fylt ut, det er bare tull. Slik at du kan, ved å koble ditt register mot et annet register, så kan du sjekke at du har gyldige data, for eksempel når det gjelder persondata da. Det kan være andre eksempler på hvor det å koble mot et annet register kan hjelpe deg med å luke ut ugyldige data. Det som kan være det vanskeligste her, altså de to tingene, de kan du på en måte i veldig stor grad automatisere. Den tredje tingen kan det være vanskeligere å automatisere, så der er det faktisk kjempelurt å tenke på forhånd, slik at dataene som blir lagt inn kommer i et standardisert format. Et alltid tilbakevendende problem er når en skal ha tidspunkt for eksempel datoer, for de kan skrives på mange forskjellige måter. Her er tre eksempel på helt gyldige greie formater for dato, som vi når vi ser de skjønner med en gang ved at dette er hvilken dato den 5. juli 2009 er, det er null problem. Men hvis vi skal gjøre noe databehandling av noe slag på dette, så vil det føre til trøbbel når vi gjør det har tre forskjellige format. Så da er det om å gjøre å få det omgjort til et standardisert format. Av og til kan det automatiseres, av og til er det vanskelig. Samme når det gjelder tekst. Her skal en tydeligvis oppgi et eller annet lagringsmedium da,
Og da kan noen kan en skrive CDPL, og vi skjønner at det er sånn CD-plata. CD-rom er jo samme greie. Og den standardiserte måten en har valgt å bruke her da, er CD-rom-plate. Så da må en på en måte få gjort om disse to her til den standardmåten å skrive det på, slik at det som er det samme er skrevet på samme måten. Et annet klu kan være at når du skal legge inn, registrere data, så kan det være lurt å dele opp litt. Her er det tydeligvis data om en mobiltelefon. Sony Ericsson C905 mobiltelefon. Alt det er lagt i ett felt i utgangspunktet her, som sikkert er varetype, for eksempel. Og da kunne en ha delt opp og sagt at dette er artikkeltype mobiltelefon, merke Sony Ericsson og modell C905, som en sånn standard måte å oppgi en mobiltelefon som en artikkel på. Da. Så, men her er det, de tingene her, det kan være mye styr med å fikse i ettertid, så her er det smart hvis en har muligheten til det å tenke i forkant når en samler inn data, slik at de dataene en får blir så standardisert som mulig. Så de dataene vi skal prøve oss på nå er relativt standardiserte, da, fordi jeg har hentet de ut fra en database. Så er spørsmålet hvor disse dataene kan komme ifra. Nå har vi snakket om at vi kan hente inn data fra spørreundersøkelser. Vi har sett at vi kan lage skjema, og vi har sett at vi kan utforme spørsmålene våre, slik at dataene kan bli kan skrives som tall, altså kvantifiseres i så stor grad som mulig i alle fall. Et annet eksempel er transaksjoner i databaser. En transaksjon, det betyr at den gjør en forandring i de dataene som ligger i databasen. Det betyr at den enten skriver inn nye data til databasen, eller at den forandrer, endrer data som er der, eller at den sletter data fra databasen. Det er å gjøre en transaksjon. Og hvis du for eksempel tenker deg at du driver butikk, og så har du et register, har du en database der du registrerer hvert eneste salg av en vare, så da vil det, når du da taster inn i kassen, eller egentlig det gjør en vel aldri, en drar forbi en sånn strekkodeleser som regel. Hver gang du drar noe forbi strekkodeleseren, så blir det gjort en transaksjon i databasen. Det blir lagt inn hvilken vare som blir solgt, og det blir lagt inn tidspunktet den blir solgt på, og sannsynligvis også altså hvem som opererer maskinen og sitter i kassen når han blir solgt. Og da blir dette lagt inn i en tabell i databasen, så da skjer det en transaksjon. Og når du da fyller på lageret ditt med 20 nye med havrekjeks for eksempel, så er det også en transaksjon at du har lagt inn mer i lageret ditt. Så data ifra sånne, altså informasjon om endringer i databasen, det er viktige data å analysere på da, hvis en driver business. Så har vi en del måledata. Nå jobber jeg med IT, men jeg underviser også i biologi. Og der samler en jo inn data ved veldig mye med måleting. Vi måler størrelser, vi måler temperatur, altså vi måler hvor store ting er, vi måler temperatur, vi måler saltholdighet, vi måler pH og så videre, og ser hvordan dette endrer seg over tid og så videre. Slik at data som kommer fra målinger er absolutt relevant måte å samle inn data på det, men det kommer litt an på hva bransje en er i. Og en måte å samle inn den typen data på, det er å bruke sensorer til å samle inn. For eksempel så kan jeg, når jeg holder på videregående og skal gjøre forsøk med elevene mine, så har jeg en sensor som registrerer temperatur.
Og så kan jeg koble den opp til datamaskinen min. Og så kan jeg få den til å måle temperaturen over en tidsperiode. Så kan jeg for eksempel se hvordan temperaturen synker eller stiger når jeg driver på med en kjemisk reaksjon. Og så måler den med jevne mellomrom, og jeg får dataene inn på datamaskinen min. En annen type sensordata kan jo være det som man bruker litt i logistikk, der du registrerer når for eksempel en container passerer et eller annet punkt, hvis du da bruker en radiobrikker for eksempel, som blir fanget opp av en sensor når containeren passerer. Slik at dette med sensorer av ulike slag som registrerer, det kan være at noen passerer, det kan være temperaturdata, det kan være ting knyttet til kroppen vår, for eksempel sånn her, hva heter det for noe? EKG-sensorer som du kan feste på kroppen din, som registrerer hjerterytme, pulsklokker. Inneholder jo sensorer, sånne, hva heter det, sånn skrittteller som en kan feste på seg, inneholder en sånn sensor som merker trykkforandring når du tråkker ned. Sånn at dette med data ifra sånne sensorer, det er mer og mer relevant i mange sammenhenger, og det å analysere de relevant greier. Og så kommer vi over på, ja, jeg vet ikke om jeg tør å vise frem da, men mobiltelefonbruk, ikke sant? Datatrafikk, teletrafikk, det er vi jo blitt mer og mer klar over at blir samlet inn i alle fall. Og til dels blir analysert, og her er det store mengder med data, så i den grad en skal analysere de, så er en i hvert fall avhengig av automatikk for å få kunnskap, for å få informasjon ut av det. Kortbruken vår vet vi at masse data blir registrert, vi bruker mer og mer betalingskort. Og dere er kanskje på Facebook eller andre sosiale medier, så sier alle sammen, og der går det også an å hente inn masse informasjon etter hvert. Og det som du da ser her er at av og til planlegger du, gjør du et eller annet for å samle inn data fordi du vil finne svar på et spørsmål. Da, typisk spørreundersøkelse er eksempel på det. Du lager en spørreundersøkelse for du vil ha svar på et eller annet som du lurer på. For eksempel om hva nytte elever har av digitale læremidler. Disse transaksjonene her samler du ikke inn nødvendigvis bare fordi du vil finne ut et eller annet spørsmål, men ved å se på sånne data som uansett du er pålagt å samle inn og sånn, så kan du få nyttig informasjon for planlegging av businessen din, for eksempel hvis det nå er sånne salgsdata det var snakk om. Måledata setter en ofte opp målinger fordi en vil finne ut av noen ting, så de hører med til disse planlagte dataene. Sensordata kan være litt begge deler. Plutselig så samler du inn data her som kan gi deg informasjon som du kanskje ikke hadde forventet å få. Og disse tingene her, her har du masse data som en etter hvert ser at oi, ut av dette datamaterialet kan jeg jo ved å gjøre analyser få en haug med informasjon, selv om dataene er samlet inn i en helt annen hensikt. Så det er litt ulikt her. Men hvis du nå skal samle inn selv, så er det, som dere sikkert nå har skjønt, kjempeviktig å være bevisst på forhånd hva du skal bruke dataene til. Hva du vil vite? Hva trenger jeg for å få vite det jeg vil? Hva trenger jeg for å få den kunnskapen? Og når du har tenkt gjennom det, må du tenke over hvilken metode skal jeg bruke for å samle inn. Skal jeg bruke spørreundersøkelse? Skal jeg sitte og telle noen ting? Kan jeg bruke sensorer? Hva kan jeg gjøre for å få inn denne typen data? Kan det faktisk hende at jeg finner de i en database? Jeg vet ikke. Og så må vi finne ut om de dataene, da, eller
sørge for at de blir representative for det vi vil vite. Måler vi på riktig tidspunkt? Spørreundersøkelse, hvem og hvor mange spør vi? Har vi de riktige spørsmålene utformet korrekt, og så videre. Jeg tenker at mange av dere har sikkert erfaring med denne type problemstillinger, og de som ikke har det vil helt sikkert få det i kanskje både i dette og andre fag her på skolen. Så er det av og til gavepakker da, hvor en får data som er innsamlet i en annen sammenheng, men som kan brukes til å få ut nyttig informasjon om andre ting. Og her er jo internett kjempe gavepakke til oss. Sånne gavepakker, de finnes. Igjen et eksempel fra biologi, at en sånn her dyktig professor i biologi, han fant fiskeridata som var samlet inn i over 100 år. Så data om fiskefangster som han kunne bruke til å få masse nyttig informasjon ut av, ved å på en måte kombinere og trekke ut den riktige informasjonen. Og vi vet jo at det er masse data på internett. Så vet dere kanskje også at en del sånn databruk kanskje kan være litt uheldig i forhold til personverd, for eksempel. Så det er jo masse eksempler på misbruk av data som er samlet inn med ett formål, og så plutselig kan de bli brukt til noe helt annet. Så her skal vi passe oss litt også, da, når det er data som er knyttet til personer inn i bildet. Men det er det ikke alltid. Skal vi prøve, og nå skal jeg starte litt her med å se på en oppgave der vi prøver å se på eksempler på sånn her vasking av data. Og så fortsetter vi ned på labben, og vi fortsetter, så mener jeg at vi starter på nytt slik at dere får være med og gjøre alt det som jeg gjør. Men jeg tror vi skal begynne litt grann nå. Jeg har vært inne på Fiskeridirektoratet sin statistikkbank, men også på Statistisk sentralbyrå kan du laste ned veldig mye data som regneark. Og det er jo en gavepakke til oss da, som skal øve oss på forskjellige ting her. Så slipper vi å samle inn dataene, vi kan bare hente ut, finne noe passende og hente ut. Så vi skal se om jeg finner denne her nå. Nå skal jeg først finne opp regnearket, og så skal vi gå gjennom, komme tilbake til dette her. Skal vi se. Klarer dere å se bak? Det er pluss og minus med å gjøre større, for da blir det mindre på skjermen, men det er sikkert smart at vi kan se, altså. Dette er hentet på Fiskeridirektoratet, og det er data om fiskefangster som er levert 4 forskjellige år i forskjellige kommuner i Møre og Romsdal. Så den kolonne A, der står det bare Norge, den er uinteressant for alle disse kommunene er nå i Norge da. Men i kolonne B så kommer navnet på kommunen, så kommer fiskeslaget, makrell og sild og torsk og sånt. Og så er det størrelsen på den båten som har levert. Og her er det 3 kategorier. Det er båter under 11 meter. 11 til 14,99, altså fra og med 11 til opp til 15. Og så er det fra 15 til 21 meter, den siste kategorien. Og da er det hvor mange tonn disse har levert på forskjellige havner og ut av forskjellige fiskeslag til forskjellige tidspunkt. Og det, hva informasjon får vi ut av dette, det vet nå ikke helt jeg enda da. Men nå skal vi prøve å tilrettelegge litt grann disse dataene, for jeg trenger nå bare noen fine data som jeg kan gjøre en del statistikk og litt forskjellig med. Og det som jeg i første omgang så her da, fordi at nå har jeg litt i bakhovet at jeg trenger data til statistikk, jeg trenger data som jeg kan illustrere med diagram, og så trenger jeg data som passer til en pivottabell. Så jeg vil på en måte tilpasse disse dataene mine, alt det der.
Og for det første så tenkte jeg at alle disse radene med nuller, de kunne jeg egentlig ha fått vekk. De har jeg ikke bruk for. Så jeg kunne ha tenkt meg å slette de radene der det bare står null. Det var det jeg startet med. Så fant jeg også ut at alle disse radene her gjelder jo Aure kommune. Så det hadde vært egentlig helt greit at det sto Aure i alle disse her cellene i kolonne B, der, for det som gjelder Aure kommune. Og så var det også noen ting, og her ser jeg har vært borte og klura litt grann i dette regnarket allerede. For egentlig så sto det ikke makrell der, det var bare tomt. Så, også når det sto makrell her i, på rad 7, så skulle, var det underforstått at de to også, det gjaldt makrell. Og dette gjaldt sild, og dette gjaldt torsk. Men jeg synes at det egentlig var greit å få fylt ut alle disse tomme her med det som det egentlig skal være. Litt fordi at da kan jeg bruke den datafilen til å lage en sånn pivottabell senere. Så det hadde vært greit å gjøre det. Så målet mitt nå er for det første å fylle ut disse. Så er det å fylle ut de tomme her. Og så er det å ta, rett og slett ta vekk de radene der det bare alle tallene er nuller. Og så var det en ting til som jeg ikke klarte å automatisere. Og det var at det har i denne perioden vært to kommunesammenslåinger i Møre og Romsdal. Og det oppdaget jeg når jeg kikket litt på dataene. Tustna kommune, den eksisterte før 2006, ble slått sammen med Aure. Så det betyr at i tabellen min nå, så vil det i de to årene her opptre tall i Tustna før 2006. Og der er det ingenting etterpå, for da er den slått sammen med Aure. Så det der tenkte jeg må kanskje få slå sammen de tallene også. Så Tustna og Aure, sant? Samme greie her, de er blitt til en ny kommune. Og så er det to teser slått sammen, noen som vet? Helt riktig, Frei og Kristiansund, ja. Så, men det fiksa jeg etterpå manuelt, det klarte jeg ikke å få til, eller det prøvde jeg ikke engang å få til med en sånn makro da. Når jeg nå skal lage en makro i regnarket, så er jeg nødt til å gjøre et par ting, og det var noe jeg ikke fikk til her før forelesning, så men det første jeg må gjøre, det er at jeg trenger en fane i regnarket som heter for utvikler. Så for å få fram den fanen, den var ikke her i utgangspunktet når jeg startet. Da må jeg gå inn på her som det står fil og alternativ. Og da får jeg opp en sånn, et vindu her da, hvor jeg kan fikse litt grann og tilpasse Excel. Og det jeg vil tilpasse nå, det er dette båndet øverst, altså som er på en måte menyen min. Jeg vil tilpasse båndet, og så vil jeg ha med den fanen som heter for utvikler. Så hvis du ikke har den på Excel, og det kan godt hende den ikke er nede på datarommet også, så begynner vi med å få den på plass, for den trenger vi når vi skal jobbe med makroer. Så det er punkt 1. Nå er den på plass, så da er det greit. Så tenkte jeg at jeg bare skal vise dere kjapt hva en makro er for noe, ved at jeg skal spille inn en makro. En makro er et program, altså det består av programlinjer, som forteller, nå skal du gjøre dette, nå skal du gjøre dette, nå skal du gjøre dette, nå skal du gjøre dette. Og når jeg utfører den makroen, så vil datamaskinen gjøre de tingene som står i det programmet. Så nå skal jeg spille inn en sånn, og det kan jeg gjøre ved å gå til utviklerfanen. Og så ser du at her står det for registrer makro. Jeg må da si med en gang at når jeg nå registrerer en sånn makro, så er det bare for å demonstrere for de makroene vi skal bruke. Da skal vi skrive disse kodelinjene, men bare nå for at vi ser prinsippet, så skal vi spille inn en. Så dette er akkurat som å ta opp et program med en båndspiller på en måte, eller en film, eller hva vi sammenligner med.
Så nå velger jeg registrer makro her. Den kan godt bare hette makro 1. Jeg kan også gi den et annet navn, men nå er dette bare en test og sånn, så jeg gidder ikke å bry meg med det. Bare klikke på OK. Og da legger dere merke til her oppe nå, så har den forandret seg litt. Når jeg klikker på nytt nå, så stopper jeg registreringen. Men det jeg nå gjør, det blir registrert. Så nå kan jeg legge inn et tall der, så legger jeg inn et nytt tall der, og så kan jeg i denne cellen legge inn en formel. Jeg vil ha summen ut av de to tallene, så jeg vil ha det tallet der, pluss det tallet som i denne cellen. Da har jeg fått lagt sammen 5 og 7, og jeg ser at svaret på det regnestykket blir 12. Da er jeg fornøyd, så jeg stopper registreringen min. Og nå tar jeg de vekk da. Sånn, ja, fisker de ut igjen. Og så skal vi se om jeg finner igjen den der makroen min. Skal vi se. Den skal finne jeg nå ved å klikke på dette makroikonet. Så her har jeg flere fordi at jeg har laget noe på forhånd som jeg skal bruke. Men makro 1, det burde være den vi gjorde nå. Og hvis jeg klikker på kjør her, så utfører han den makroen. Nå skal vi gjøre det først. Utfører han. Ja da, her skrev han 5 og 7 og 12. Så det ble utført. Så skal vi kikke litt på han. Hvis jeg velger makro 1, og så velger jeg rediger, da får jeg se hva slags programlinjer som nå er blitt spilt inn. Da heter denne makro 1. Så kommer det en kommentar. Her, det som er grønt, det er kommentarlinjer som bare er for at jeg som menneske når jeg leser dette skal se hva denne makroen gjør. Det betyr ingenting for datamaskinen om det er der eller ikke. Så forteller han først at jeg har plassert markøren i den cellen som heter J4. Rad 4, kolonne G. Inn i den cellen som nå er aktiv celle da. Sant? Aktiv celle er nå J4, har jeg skrevet et femtall. Så har jeg flyttet markøren til J5. Inni den som nå er blitt aktiv celle, altså J5, har jeg skrevet et sjutall. Så har jeg gått til den som heter J6, flyttet meg dit. Så har jeg i den J6 som nå er aktiv celle, skrevet en formel som heter at jeg skal legge sammen det tallet som er 2 rader over, og det tallet som er 1 rad over, og legge sammen de to, og så er det svaret da han vil putte inn i den aktive cellen min. Og til slutt så plasserer jeg markøren i cellen under J7. Så det er det han har gjort. Og da ser dere at ok, her er det altså en syntaks, han har et bestemt språk han bruker, oversette det at jeg flytter markøren, det skriver han sånn. Så han har veldig sånn eksplisitt språk, og de av dere som er vant med programmering, ser at dette er en form for dette er et programmeringsspråk. Og det heter for Visual Basic for Applications, VBA. Og jeg må bare innrømme at alle disse spesielle tingene her, ikke jeg noe ekspert på, jeg kan forstå de når jeg ser de, men å skrive sånn programkode, det hadde jeg trøblet litt med, for det gjør ikke jeg til daglig, så jeg klarer ikke å huske alle disse kommandoene. Men vi skal kikke på noen kommandoer som vi nå skal få til for å lage en sånn makro. Da lukker jeg denne. Nå var det en nok så sånn, det var en nok så sånn meningsløs makro, akkurat den der. Så jeg visker vekk, og jeg skal fjerne den etterpå, for det var bare et sånt eksempel. Men det jeg nå ønsker meg, det er at jeg vil legge inn en knapp her, og så vil jeg ha det sånn at når jeg klikker på den knappen, så skal den fylle ut alt, kommunenummeret og navnet på kommunen nedover her. Kommunenummer og navn på kommunen nedover her, og gjør det hele veien nedover i arket. Og da trenger jeg en knapp å trykke på. Det er mange måter å starte en makro, men for oss nå så er det greit å bare ha, vi skal forholde oss til en måte, og vi skal ha noe som er veldig i øynefallende og greit å gjøre.
så vi skal sette inn en knapp. Da har jeg en del verktøy her oppe, og vi skal inn på den gruppen som heter for kontroller, og jeg skal sette inn det de kaller det for en kontroll da, som er et sånt objekt, en synlig ting jeg kan putte inn. Og nå håper jeg at jeg får dette til. Nå skal vi velge en sånn knapp, og vi velger den i denne gruppen som heter ActiveX-kontroller. Kunne veldig gjerne ha valgt den her oppe også. I PC-bruk 2 så velger de en sånn ActiveX-kontroll, og siden kanskje noen har PC-bruk 2, så velger jeg den, men jeg skal forklare veldig nøye hvordan vi gjør det. Så velger en sånn. Og når jeg har gjort det, så ser dere at nå kommer jeg over i utformingsmodus her, og nå kan jeg tegne en sånn knapp som jeg skal kunne bruke til å klikke på for å få utført den her makroen min. Og den, for det første så vil jeg forandre navnet på den, eller den teksten som står på den knappen, for det der så litt dumt ut. Og da kan jeg klikke her oppe på egenskaper, får jeg opp et vindu med masse rart, men her finner jeg den der command button 1, det heter for caption på engelsk, da, det som står her. Og her vil jeg nå heller skrive fyll ut kommunenavn, sånn. Og da mener jeg at den skal bli ordnet, sånn. Nå er jeg på en måte klar, nå har jeg laget knappen min, og det neste jeg nå vil gjøre, det er at jeg vil knytte en makro til den knappen, og skal lage en sånn makro. Nå dobbeltklikker jeg på den, håper jeg, skal vi se. Ja. Og da får jeg opp et vindu her, har prøvd meg frem med litt forskjellige ting, men jeg tror at jeg havner hit jeg nå, kanskje. Nei, det var den, ja. Det var riktig. Beklager. Der, kanskje. Skal ta og gjøre om igjen, skal vi se. Den, der kan vi ta vekk. Nei. Den kan få lov å være, det var den der tullemakroen som havna dit. Og hvis jeg nå lukker her, og så dobbeltklikker jeg på den, skal vi se, da havner jeg hit, ja. Riktig. Da lager jeg nå en makro som er knyttet opp mot ark 1 i denne koden min. Og da, ok, det du skal utføre nå, det er knyttet til at noen klikker på denne command button 1, som den heter. Og det vi skal gjøre nå, er at vi skal fylle ut med litt grann kode som gjør det vi ber om. Men det jeg da foreslår er at vi egentlig stopper der nå, og så går vi ned og starter 4:15. Der har jeg fått prosjektører sånn opp på veggen. Så skal vi jobbe, sette oss med datamaskinene, enten jobbe på egen maskin eller på en maskin på datarommet. Gjerne jobbe 2 og 2. Og så skal vi se om vi får til dette. Dere skal få datafiler slik at vi får testet.